I ytringsfrihetens, litteraturens og den norske kulturs navn vil jeg ønske hjertelig velkommen til dagens bokbad. I dagens program skal vi snakke om en meget omtalt bok. Boken, som utkom nå nylig, har skapt en bølge av rasende reaksjoner. Og vi er så heldige å ha med oss samfunnskritikeren Constance Edelfjong og forfatteren Jens Bjørneboe, som har skrevet boken Uten en tråd. Og Bjørneboe, fortell kort hva denne boken handler om. Boken handler i utgangspunktet om 19 år gamle Lillian som har et problem. Hun kan ikke finne tilfredsstillelse i menn. Hva mener du egentlig med tilfredsstillelse? Klarer hun ikke helt å nyte maten hun spiser, eller får hun ikke sove om natten? Vel, det er vel heller et annet område vi snakker om da. Hun kan ikke få orgasme. Hva sa de nå, Bjørneboe? Jeg sa hun kan ikke få orgasme. Ja, hva annet handler boken om? Lillian stifter bekjentskap med Henry, men hun sliter fortsatt med problemet sitt. Dette fører til at Henry får nok og banker henne opp på voldtar henne. Det er jo åpenbart at Bjørneboe her kan stå inne for litt av hvert. Sånn erfaring som han har. Nei, jeg vil gjerne påpeke at dette er ren fiksjon. Men likevel tror jeg bokens budskap er såpass viktig at... Hvordan kan du egentlig få en sånn vulgær handling til å bli viktig? Jeg kan ikke se for meg dette, Bjørneboe. Altså, det jeg vil si med denne boken... Det er jo åpenbart at Bjørneboe bare vil tjene penger ved å skrive en bok som simpelthen ingen kan la være å kjøpe. Edelfjong, har du kjøpt boken? Det er klart at denne typen litteratur... Har du kjøpt boken? Nei, selvfølgelig har jeg ikke det. Vel, det var alt vi fikk tid til i dagens bokprogram. Helt til slutt skal jeg lese litt fra denne boken. La meg nå se. Hun kortet litt inn på sine baklengsskritt, snudde på hodet, dreide av en anelse til, følte med armen skrått ut bak seg, kjente kjølig glass mot fingertuppene. Oppmuntret følte han langsomt bortover glassflaten, kortet skrittene enda litt inn, uten å stanse. Hun hadde øvet inn håndbevegelsen i langsom gang forover, men forskjellen kunne vel ikke være så forferdelig stor allikevel. Men dette har jo ikke noe med bokens tema eller handling å gjøre. Den diskusjonen må vi nok dessverre ta en annen gang. Dagens program er over, men dere må gjerne glede dere til neste gang. Og husk, la lesegleden springe, la bokpermen forringe. Velkommen til en ekstra nyhetssending. Dagens bokprogram ble avsluttet tidligere på grunn av en rekke kontroversielle uttalelser fra forfatteren og alkoholikeren Jens Bjørneboe. Og kringkastingssjef Hans Jakob Ustvedt, hva kan du si om dette? Ja, vi på Kringkastingshuset er svært sjokkerte over at Bjørneboe tillater seg slikt på direktesendt fjernsyn, og vi beklager at våre seere blir utsatt for dette. Jeg håper ikke at slike usedelige kommentarer har skapt ubehageligheter i vårt vide land. Hvilke konsekvenser ser du for deg at denne opptredenen vil få? Bare for å si det slik. Like før jeg gikk inn hit, begynte lampene på sentralbordet å blinke i ett sett. Titterne klager over forstyrrede barn og eldre med pustebesvær over disse grove uttalelsene som denne skjørlatanen av en taskenspiller utblåser på vår ærverdige rikskanal. Nå må jeg roe meg ned. Sånn, nå har jeg roet meg ned. Tror du dette vil gå ut over Bjørneboe selv? Jeg forventer at myndighetene setter en stopper for dette uanstendige skriveriet straks, og at Bjørneboe blir satt kraftig på plass. Slike pøbler kan vi ikke la fremme den norske litteraturen, og i alle fall ikke på riksdekkende fjernsyn. Ja, takk til deg, kringkastingssjef Hans Jakob Ustvedt. Vi kommer til å følge opp denne saken og komme med en videre oppdatering i kveldens Dagsrevy. Innspillingsleder for denne sendingen var Fridtjof Symbal Johansen.
Tromboni Valentino var lysmester, og lydtekniker var Bertram Hopstock. Mitt navn er Iben Neseroth.